Det er fredag 31. mai, og siste dag for å melde til skatteetaten om selvangivelsen. Det er mye sånn praktisk plunder som får meg til å tenke, fordi vi må kunne se bakover og huske hva vi har lest. Noe av det første Biden gjorde da han tiltrådte, var å varsle at han skulle ansette 80 000 nye tjenestemenn i skatteetaten, og de skulle ha rett til å bære våpen. Bare forestill dere det. Skatteinnkrevere som har rett til å bære våpen. Det ble ikke noe av i det omfanget. Da Kevin McCarthy kom inn som speaker, så ble det slanka, men det ble ikke skrotet. Det er, jeg tror det ligger på 22 000 nye ansatte i skatteetaten. Og det er ingen tvil om hva de skal brukes til. De skal brukes til å sjikanere og trakassere gjenstridige borgere. Og få de til å bøye nakken. Akkurat sånn som skattefuten ble brukt under dansketida her i landet. Derfor var det jo noen som bygde garda sine så uveisomt at de kom rett og slett ikke frem. Samtidig med dette som skjedde i New York i natt, så skjedde det jo mye, skjer det mye i Europa og med Norge. Har ikke før sagt punktum for to kommentarer om Trump, så kommer det jo melding om at Gahr Støre er på vei til Stockholm for å møte de andre nordiske og Zelenskyj. Og det går så fort. Og det er krig på alle kanter. Skal jeg bare gi et lite eksempel, eller to. FRP. Derfor så bruker jeg en god del tid på å lese NTB-meldingene. FRP hadde innsigelser, merknader til den nye nasjonale transportplanen. Det var en lang harang. Og midt nedi der så kommer det at FRP vil at det bygges motorveier inn til Sverige og Finland for logistikk under militæroperasjoner. Og sånn at forsyningene kan komme inn fra kysten av Norge og bli transportert over til Sverige og Finland. Prislapp 40 milliarder. Dette er det FRP som går inn for. Hvem er det som finner på dette her? Hvem er det FRP står i kontakt med? Så var det et intervju med, og det kan jeg takke en av leserne for, som gjorde meg oppmerksom på at Svein Kristoffersen har gitt et intervju til Forsvarets Forum. Og hans forsvarer da Ukrainas rett til å bruke sine våpen inn over russisk territorium. Han bruker uttrykket sine våpen, men det er jo våpen, det er jo vestlige våpen, og det er jo hele forskjellen, fordi disse våpnene må brukes av vestlige eksperter, for ukrainerne har ikke ekspertisen. Dermed blir NATO direkte involvert. Det er også de som velger ut mål og satellittstyring og hele pakka. Og det sier Kristoffersen, det har de full rett til. Så sier han noe enda verre. Han sier vi må forberede oss på at krigen vil vare i mange år. Og da sier han, og da mener jeg ikke 26 eller 27, altså om tre år til. Han sier flere årtier med krig. Og sammenlignet med operasjonen i Afghanistan, den varte jo i 20 år. Si meg, er folk i posisjon blitt hakkende, spiks, gærne? Har de ikke barn?
har de mistet all virkelighetsforståelse, all bakkekontakt. Allerede så er Ukraina helt på hæla. Og hvordan vil det se ut om noen to år til? Og så snakker de her om årtier. De har ikke mannskap, de har ikke soldater. Så det å fantasere om en langvarig krig, og tro at Europa har ressurser til det, det er uhyggelig. Og med den farten det går nå, så vil jo eskaleringen til en tredje verdenskrig gå fort. Så i går var det en nabo hos meg som vi satt, han drev og fortalte om kjøp av store aggregater som kan holde vann og vann i gang. Det er jo, det er sånn man må begynne å tenke når du leser disse meldingene. Og jeg vil tro at det er flere som har begynt å forberede seg på at dette kan gå helt gærent. Men når du bor noen kilometer fra landets hovedflyplass i luftlinje, så er det klart at da trenger man kanskje ikke noe aggregat. Det er det jeg tenker. Men det er denne lettheten de snakker om krig og eskalering på, som er det mest skremmende, fordi det virker som de er lider av en villfarelse, hele gjengen. Og at de ikke tar, de tar rett og slett ikke virkeligheten på alvor. Og Støre er så gammel at jeg synes ikke det er noen unnskyldning at han ikke har vært i, ja, han var jo i forsvaret i marinen, men det har ikke satt særlig dype spor. Og det, vi får følelsen at ting er koordinert, fordi jeg orka ikke høre på Tove Bjørgaas i dag tidlig. Spar meg. Fordi en ting er å være tendensiøs. Det er vi godt vant med, vi som har vokst opp med NRK. Men når du gjør det som amerikanerne kaller dumbing down, når du bevisst gjør deg selv dummere, altså du unnlater å skaffe deg informasjon for å kunne informere publikum, så overskrider du en grense. Og da orker jeg rett og slett ikke høre på. Tove Bjørgaas lyver. Hun lyver systematisk. Hun har gjort det helt siden 2015 om alt som har med Trump og Amerika å gjøre. Hun sier at hun korrigerer Trumps uttalelser. Når han sier at dommer Merchan ga penger til Biden, så sier hun, for det stemmer ikke. Jo, det stemmer. Og i natt hørte jeg at han fikk til og med en korreks av dommerkollegiet i New York, fordi han som dommer ga penger til en politisk kandidat. Men det affiserer ikke Bjørgaas, fordi hun har et mandat, akkurat som dommer Merchan har et mandat, til å gjøre det hun ser, det som passer best for å felle Trump. Når du først da har på en måte kastet loss fra virkeligheten, så er alt mulig. Og jeg skummet litt NTB på reaksjoner av disse såkalte ekspertene. Der var det mye rart. Men en som heter Eirik Bergesen, jeg har sett han dukker opp i TV2-sammenheng og er med på valgvaker. Han trodde at denne dommen, eller ville gjøre det umulig for Trump å være republikanernes kandidat. Så han så for seg at de nå kom til å komme sammen for å skifte ut Trump. Det var hans analyse av dommen på Manhattan. Det må man jo si er et originalt bidrag. Selv blant de som virrer rundt, helt på måfå, eller helt forvirret, så var det originalt. Så har du Christina Pletten, som da
i Aftenposten som skriver at endelig fant Trump sine likemenn. Og det er en forskjønnelse av det som er et legalt statskupp, som er Aftenposten verdig. Det er den kursen de har slått inn på. Så var det Dagens Nyheter, og der var det svenskene går alltid et hakk lenger. Der var det nihilisme, Trumps nihilisme, som truer demokratiet. Så var det Berlingske som på lederplass, som beklaget seg over at denne saken er for dårlig til å felle Trump. De skulle ha funnet noe mye tyngre enn denne pornohistorien. Men ingen av dem får med seg. Det er derfor jeg hører på showene med Ingraham og Waters og Hannity og Bannon. Ingen av dem har fått med seg at Alvin Bragg sa i natt at det Trump gjorde, han prøvde å påvirke valget i 2016. Sånn at han var egentlig en illegitim president. For han jukset velgerne, bedro velgerne. Og dette er da det juridiske håndtrykket til Hillarys påstand, som har vært hele veien, at Trump er en illegitim president. Og du kan trekke en tråd fra La Résistance, som de kalte det etter valget i 2016, hvor Putin og Russland var bærebjelken. Du kan trekke en tråd derfra til Ukraina og nå den forestående krigen mot Russland og Putin. Fordi det er en rød tråd, og den ser ut til å munne ut i en krig mot Russland. Og det er nesten ikke til å tro, men det er faktisk påviselig at de samme kreftene som rottet seg sammen mot Trump, er de som nå utgjør krigspartiet. Så er det Julie Kelly, en av mine absolutt favoritter, som nå er på Substack, som skriver at ja, republikanerne kan brokke seg over dommen, men de har altså seg selv å takke, for de har ikke gjort noen ting. De har sittet med hendene i fanget og latt demokratene ture frem, overta rettsstaten, misbruke Justisdepartementet, alle etterretningstjenestene og svindlet til seg valget i 20 uten å si et kny. Selv da Merchan begynte å sjikanere Trump med munnkurv og så videre, så var, og det kom frem bevis på at Merchan er korrupt, og dattera, ikke minst, hun har samlet inn titalls millioner dollar i valgkampbidrag til demokratene. Og det var det Julie Kelly sa om at de har seg selv å takke, for de har sittet med hendene i fanget og latt prosessene mot Trump bare fortsette. Og så er det er blitt sånn at det journalister som Julie Kelly graver opp, det er Fox News redd for å røre. De hadde storyen om at FBI som kom til Mar-a-Lago hadde rett til å bruke vold, dødelig vold, og hadde planlagt for skadde, altså sårede. Det hadde de. En veldig tynn story, og det har også vært på Ingraham blant annet, eller var det Waters, men de har ikke villet forfølge det, fordi da begynner det å lukte svidd. Det er altså, da begynner det å brenne litt for nær republikanerne, og slik har det vært hele veien. Så Julie Kelly sier de har seg selv å takke. Mitch Mitchell, og til og med folk som Jim Jordan
har ikke vært oppgaven voksen. De har ikke vært, de har ikke stilt opp, de har ikke vist at de har stature, altså til å utfordre disse kreftene, og det kan man på en måte forstå, fordi når justisdepartementet blir kriminelt, så hva skal de gjøre? De sender stevninger. Det gjorde de jo også under Trump. David Nunes sendte såkalte criminal referrals. Altså hvis de finner noe som de mener er straffbart, så kan de henvise til justismyndigheten at de åpner en sak. Men det skjedde ikke, heller ikke under Trump. Tvert imot, nå i vinter så ble jo en av kildene til FBI som avslørte Hunters forretninger i Ukraina, han ble jo tiltalt. Til tross for at han hadde vært en pålitelig kilde i mange år. Og når du ikke greier å reagere i sånne saker, så sitter du stadig mer selv utsatt. Og du gjør deg selv maktesløs. Og det er det jeg tenker med oss. At vi kan ikke slå av på sannheten, kravene til sannhet. Det må være helt og fullt. Og hvis noen blir redde, så sorry, det kan vi ikke gjøre noe med. Fordi dette er både Lord Ingram og flere andre. Newt Gingrich sa i natt, nå har USA gått utfor stupet. Det er sterke ord. Men dette er en oppfattelse som deles av halvparten av amerikanske velgere. Men du får aldri vite det av å lese norske medier. Og det er fordi vi blir grumet til å delta i den nye krigen. Sånn oppfatter jeg det, at det gjelder å svekke motstand. Sånn at fordi de vet at vi har en følgerskare, og den vil de helst svekke både med økonomiske, politiske, juridiske virkemidler, og skremme folk fra å bidra. Men hvis vi ikke gjør det, hvis solide samfunnsborgere trekker seg unna, så er vi i fritt fall. Det er kun en sivil, borgerlig oppvåkning som kan redde både Norge og USA og resten av Vest-Europa fra den skjebnen som demokratene har tiltenkt oss. For legg merke til en ting. Den selvtekten som Biden står for, han gjør det jo ikke selv, det er andre som bestemmer. Denne selvtekten, hvor de gjør hva som helst, den vil du finne igjen. Den har sitt motsvar i en islamistisk maktovertagelse av Europa. Fordi her kommer dommere og aktorat inn og omdefinerer sannhet og løgn, rett og urett, på samme måte som sharia-dommere vil gjøre. Og det er den døra politikere og dommere har satt oppe i Norge. Det kommer ikke til å bli noen motstand. De har sørget for at den er nøytralisert, tror de. Men da er vi fremme ved den opplyste borger som vil ta til motmæle, og det skal ikke så mye til. Det må noen puff til, og så må man få noen sånne der flashing insights til å skjønne at dette er jo
dette er jo blasfemi. Hvis du lar Magdi stå på Eidsvoll 17. mai og forbanne Israels flagg, samme sted hvor jødene ble bestemt nektet adgang til riket, så er det en dyp symbolsk handling mot friheten, mot demokratiet, mot våre verdier. Det var det en biskop i Sarpsborg som skjønte, i hvert fall et stykke på vei. Og det er denne akkumulasjonen av destruksjon, enten det er overfor Gaza og Israel, eller det er overfor Trump, som er... Det er altså så mørkt at jeg har aldri opplevd maken. Og jeg vet at det er mange der ute som er oppriktig bekymret. Så støtt dokument, fordi vi gir oss ikke vi. Det går ikke an. Denne kampen må fortsette så lenge det tikker og går i våre årer. Det er 13629. Takk skal dere ha. Vi ses. Hei.